at hun hadde mistet sitt liv og hengte det i garderoben til en coverchar som var uhyre stiv og trodde det hang trygt der skulle bære inn og se. Men da hun kom tilbake etter x antall timer var det borte. Hvem har tatt det, sier Rita? Hvem har gjort det?